Hei, alle sammen. Velkommen til en ny video i underkapitlet 4.2 om reaksjonsmekanismer. Og vi skal se nå nærmere på addisjonsreaksjoner. Og for å kunne forstå de mekanismene når vi har en addisjon, må vi forstå et nytt begrep som kalles for karbokasjoner. Karbokasjoner, det er et karbonatom som er positivt ladet, og som har bare tre bindinger rundt seg, hvis dere ser på tegning under. Dersom vi ser på elektrontetthetskartet, ser dere tydelig at karbonatomet er veldig fattig i elektroner. Slike enheter kalles for karbokasjoner. Så det er karbonatom som fungerer som et positivt ion. Og karbonkasjoner er karbonatomer med positiv ladning. De blir ofte dannet i addisjonsreaksjoner. De er veldig reaktive og reagerer raskt videre. Så nå vi skal se hvordan addisjonsreaksjoner foregår. Og vi skal se en addisjon eksempel mellom et alken som er symmetrisk og en syre. Så det alkenet er en nukleofil fordi den inneholder en dobbeltbinding. Dobbeltbinding angriper hydrogenatomet, som er litt fattig i elektroner fordi brom er mer elektronegativt. Så det er hydrogenatomet fungerer som elektrofil. Og den bindingen mellom hydrogen og brom blir til negativ ladning for brom. Så nå den negative ladningen på brom, og dere ser den tegningen er bare ikke gjort helt riktig. Så jeg må gå fra midten av den ladningen til den elektrofil, som er et karbokasjon. Fordi karbonatomet er en positiv ladning. Så det blir dannet en ny binding mellom karbon og brom, og vi får dette produktet, som er et halogen. Så det er to steg. Først, dobbeltbinding angriper H-atomet, som er litt positivt, og så et negativt ion angriper karbokasjonet. Hvis vi ser på potensiell energi i forhold til tiden, har vi et slikt diagram. Og da vi ser at potensiell energi til produktet er mindre enn potensiell energi til reaktant, som er alken, har vi sett disse to. Det vil si at endring i entalpi er negativt, og det blir frigjort energi. Så produktet er mer stabilt enn reaktant. Nå vi ser også at potensiell energi til karbokasjon er mye høyere fordi det er en enhet som er ikke så stabil. Vi ser også at det kreves mye energi for å gå fra alkenet til karbokasjon. Så det kreves mye energi, og da aktiviseringsenergi N er høy. Aktiviseringsenergi 2 er ikke så høy. Og det krever ikke så mye energi for å gå fra karbokasjon til produktet. Og steg 2 er mye raskere enn steg N. Så steg 2 er mye raskere enn steg N. Nå vi skal se hvordan vi tegner, og hvordan vi øver med å tegne mekanismer for en addisjon. Så vi har denne reaksjonen hvor vi har syklopenten som reagerer med saltsyre, og vi får syklopenten. Så den dobbeltbinding, det er den nukleofil, og den skal angripe H-atomet, som er litt positivt fordi klor er mer elektronegativt. Sånn. Og binding mellom
hydrogen og klor blir til negativ ladning for klor. Ok? Så vi får dette. Og C minus. Cl- nå fungerer som nukleofil og karbokation som elektrofil. Så vi tar en pil fra midten av den negative ladningen til det positive karbonatomet. Og da får vi dette produktet. Okay? Nå så langt i disse alken som vi har brukt som reaktant, har vi brukt alkener som er symmetriske. Så det vil si at vi får bare et produkt. Dersom vi starter med alkener som ikke er symmetriske, da kan vi få to forskjellige produkter, da den ene er et hovedprodukt. Og vi skal se på det. Og vi skal bruke denne regelen. Markovnikovs regel, kalt etter en russisk kjemiker. I addisjonsreaksjoner bindes hydrogenatomet til det karbonatomet som har flest hydrogenatomer fra før. Ok, og her har vi to muligheter. Enten hydrogenatomet binder seg til karbon 3 eller til karbon 2. I dette tilfellet, siden alkene er ikke symmetriske, kan vi få to produkter. Den som er hovedprodukt, og den som er veldig få spormengder. Så denne regelen sier at hydrogenatomet skal binde seg til karbonatomet som er flest hydrogenatomer fra før. Okay. Karbon 2 har ingen hydrogenatomer fra før. Karbon 3 har ett. Det er sånn. Så hydrogenatomet skal komme, det nye hydrogenatomet skal komme på karbon 3 og ikke på karbon 2. Så det vil si at dette produktet er hovedprodukt. Nå skal vi se nærmere på mekanismen for å forstå hvorfor er det skjedd. Så jeg tar ned to metylbutene. To metyl, to butene, beklager. Og det skal angripe, den dobbeltbindingen skal angripe H-atomet som er litt positivt. Men der har vi to muligheter. Vi kan gå veien. Der H-atom binder seg til karbon nummer 2. Så det er det jeg skal tegne. Og da jeg får karbokation i karbonet nummer 3. Karbonatomet nummer 3. Eller det nummer 2. Der hydrogenatomet blir koblet til karbon 3. Og da får jeg dette karbonatomet. Videre vil Br- angripe karbokationet her. Eller der. Og da vi får det ene produktet her, eller det ene produktet der. Og vi vet at denne har hovedprodukt. Så nå, hvis vi ser på de to karbokationer som kan dannes underveis, ser vi at den som er under, at tre er koblet til tre karbonatomer, mens den andre er koblet til bare to karbonatomer. Så en tertiær
tertiaire carbocation, a mer stabil enn en sekundær carbocation, som er mer stabil enn primær carbocation. Og vi skal se hvorfor det. Primær carbocation, sekundær carbocation, tertiær carbocation. Karbonatomet er positivt når det er tre R-grupper, som vanligvis er CO3. De er rike i elektroner fordi det er mange atomer. Flere atomer enn hvis det er bare et hydrogenatom. Og disse elektronene kan forskyves og stabilisere det positive landing som er på karbonatomet. Og når det er tre R-grupper, det er en stabilisering som er større enn hvis det er bare to, eller hvis det er bare en, eller hvis det er ingen R-gruppe. Så tertiær karbokasjoner er mer stabil enn sekundær karbokasjoner, mer stabil enn primær karbokasjoner, enn slike karbokasjoner, da det er ingen R-gruppe koblet til karbonat. Så hva det betyr hvis vi går tilbake? Det betyr at vei nummer to er foretrykket fordi dette karbokasjonet er mer stabil enn den andre, fordi det er tertiær karbokasjon. Så da har vi det hovedproduktet, og da viser at regel sier at hydrogenatomet kobler seg til karbonatomet, som har flest hydrogenatomer fra før. Nå vi skal se et eksempel. I en addisjonsreaksjon reagerer en metylcyklohexan med vann og en syre som er katalysator. Hva blir produktet sett ned på produkt? Ok, en metylcyklohexan. Så jeg skal ta inn i den. Sånn. Så H+, som er syre, er katalysator. Så det som skjer, den dobbeltbinding angriper H+, på denne måten, og da får vi to muligheter. Jeg kan danne dette karbokasjon. Eller dette karbokasjon. Ok. Nå vi ser at dette karbokasjon her er mer stabil enn dette, fordi den øverste er en tertiær karbokasjon. Så denne veien er fortrykket. Så nå vi har, beklager, vi har vann, som er et elektrofil, nukleofil, beklager, og jeg sier på grunn av de to frie par. Og en skal angripe karbokasjon slik, så vi får dette molekylet. Og da, det blir gitt at den dobbeltbindingen mellom oksygen og hydrogen går over til oksygen, slik at vi får en alkohol, som blir slik, og så pluss, og pluss katalysator, som blir igjen tilbake og ikke brukt når vi går fra start til slutt av reaksjonen. Så vi får en alkohol som er en metid.